visning på andre siden der. I dag så er det onsdag, og jeg skal jobbe litt med video i dag, og så skal jeg om et par timer til mitt nye management. Jeg skal ta dere med, jeg gleder meg. Nå skal jeg nette hvilket management det er. Jeg gleder meg i hvert fall veldig, jeg har hatt lyst til å jobbe med disse her i 1,5 år. Altså, folk. Og det håret her. What even is this hair? Men folk blir sånn, på morgenen når jeg står opp så får jeg så puff i ansikt. Det er så stygt. Jeg er glad for at jeg får puff i ansikt, fordi jeg som har så mye aknear, for min del så det puffy ansiktet bare retter ut huden min. Så liksom sånn, på morgenen så har jeg liksom den beste huden sånn går under for. Så jeg lever veldig på puffy ansikt. Jeg synes det er helt fantastisk. Jeg er nødt til å gud, jeg må til at vi skal gå med pant i dag, fordi det er så mye pant. Klokka er, aner ikke, 11 eller noe. Og jeg skulle egentlig ha stått opp mye tidligere i dag, og lagt meg mye tidligere i går. Fordi jeg har min første jobbdag i barnehage i morgen. Det blir veldig spennende. Jeg gleder meg skikkelig. Det blir hyggelig å prøve å gjøre noe nytt. Ikke noe nytt da, jeg vet jo hvordan det er å jobbe i barnehage, men å på en måte gjøre noe mer utenfor leiligheten da, enn det jeg er vant til. Altså, denne kjøkkenet her. Jeg tror jeg tar en kjapp shinings her, før jeg begynner å lage meg mat, fordi det her... Det gidder jeg faen ikke. Hele kjøkkenet vasket. Føltes veldig bra. Og så kommer Markus hjem, lager middag, rydder opp etter seg, men ikke vasker opp etter seg. Mannfolk! Det er bra han bor i hus med to damer som liker å vaske i hvert fall. Jeg er jo egentlig ikke noe sulten. Jeg er så dårlig på å spise frokost. Åh, søren, jeg kjøpte en ananas for en stund siden, som er mer enn moden nok. For den var veldig moden da jeg kjøpte den for 1,5 uker siden. Men det er et triks til de som ikke vet det, er at hvis du skal vite hvordan en ananas, om den er moden eller ikke, disse her skal ha bittelitt motstand, men du skal kunne dra de ut. Den her kan jeg jo bare så vidt ta tak i, så dette er den ut. Da er den overmoden og gammel. Vi kan jo prøve å skjære den opp og se, men du ser jo, den er jo helt grå. Nei, æsj, det ser ut som en sånn hjerneoperasjon, sånn. Da er vi ferdig! Smetter igjen skallen! Jeg er så matlei. Jeg har vært matlei så lang tid. Jeg bare vil aldri spise, eller sånn, jeg vil spise, men jeg vet ikke hva jeg vil ha. Så da går jeg og snakker. Så tar jeg en skinkebit i stedet. Jeg har skrudd opp det kjøleskapet her. Det er så kaldt at det nesten er ubehagelig å drikke rett fra kjøleskapet, for det er så kaldt. Jeg føler at jeg ikke gjør noe annet enn å rydde det rommet her. Oi, kjæresten min har ringt meg. Oi, den er 10 på 12. Jeg skal jo være på Nydalen om en time. Jeg har ikke begynt å sminke meg. Jeg skal jo sminke meg. Søren. Jeg må bare ta hudrutinen, og så skal jeg sminke meg litt. Se den her gløden jeg får fra disse CeraVe-produktene. Huden min føles så ren. Jeg har bare den her. Ellers har jeg ingen kviser. Og jeg har noen sånne små... Og så har jeg masse flekker da, etter arr eller etter akne og sånn. Og jeg har ikke hatt vanlig sånn... Folk kaller det for akne. Jeg vet ikke om det er akne i det hele tatt. Men folk sier jo når de har et par kviser her til akne. Jeg har jo hatt trynet fylt av kviser.
Altså, jeg gikk jo på isotretonin, og jeg, altså, hele livet mitt har jeg slett med kvisser. Best foundation i verden er Sotis Paris. De her, beste foundationene ever. Altså, en ting som jeg skulle ønske at jeg klarte, det var å liksom ta bryn og øyne og sånn først, og så ta foundation etterpå. Men jeg klarer ikke det, for at, da får jeg jo bare foundation på brynene mine, så må jeg ta brynene mine på nytt. Det orker man jo ikke. Jeg tror jeg har vært skikkelig uheldig med den svampen her, fordi den er kjempehard. Den er så hard at den liksom etterlater seg merker. Ja, dere ser ikke det, men den etterlater seg merker. Jeg har aldri vært borte en så hard svamp før, og jeg har liksom brukt den her hele tiden. Hallo? Hallo? Du er snart her. Ja, om en halvtimes tid. Hva er formen da? Covid-form eller psykisk form? Ja, begge deler, generelt. Jo, jeg føler meg grei. Startet dagen med å rydde kjøkkenet. Ok. Vi kan jo gå vi går tur da, for eksempel, eller jogge en tur. Ja, vi kan det. Vi kan jo gå ned til byen, for eksempel, hoppe inn, pakke og drar med en gang jeg er ferdig på jobb. Møtet er satt opp til 2:30, så jeg er sikkert hjemme 3, så jeg skal være ferdig, ja, 5-6, ja. Ja, men da snakkes vi etterpå, da. Så får jeg høre hvordan det gikk på meg. Ja. Ok, jeg elsker deg. Jeg elsker deg også. Ok, lykke til på en måte. Tusen takk. Ha det. Ha det. Støttende kjæreste har jeg i hvert fall. Høres ut som han er slem, men støttende har jeg i hvert fall. Mer gidder jeg faen ikke gjøre. Jeg vet ikke om jeg gidder å ha noe på øya en gang. Nå kjenner jeg at jeg er skikkelig spent. Lyset. Girl. Boka mi står i vindauget. Ja, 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 ja. Billie Eilish har fått svart hår. Billie Eilish har fått svart hår. Hei, har hun? Ja. Hei. Så kult. Den er kul, ass. Hun kler jo alt. Her sitter jeg med Kristin. Hallo. Hun er min nye agent, slash manager. Hva synes du? Gleder du deg til å jobbe med meg? Jeg gleder meg veldig. Jeg gleder meg så veldig. Vi har sittet her, vi hadde egentlig, vi skulle gå gjennom en kontrakt på 1,5 time, og vi sitter her nå 2 timer senere. Sånn går det når man bare babler. Men det går bra. Godt tegn. Godt tegn. Da er jeg offisielt en profil i Egmont. Og det er veldig deilig. Egmont er jo et management jeg har villet vært i lenge, så det er veldig deilig at det skjer nå. Elsker Egmont. Veldig gode profiler, de er seriøse, så fantastiske. Kristin er verdens hyggeligste person. Klokka er 3:15, og jeg har enda ikke spist i dag. Så jeg tenkte at jeg skulle unne meg Mac'en, for det har jeg veldig, veldig lyst på, faktisk. Og det må være lov. Det må være lov på dager hvor man skal signere kontrakt. Da kan man feire med litt McDonald's. Oh yes! Og 90 Days, selvfølgelig. Er dere lei av at jeg snakker om 90 Days? Fordi det dritter. Jeg skal bli sunn snart. Lover. Uff, jeg har så dårlig samvittighet, fordi jeg og kjæresten min, vi bor sånn 30 minutter ish, 25 minutter ish, gåavstand til hverandre. Og så har jeg bare drivet og ryddet rommet, og liksom klippet litt, og ryddet litt i leiligheten og sånn. Og så får man jo ikke varsel når noen sender lokasjon, fordi det er det vi pleier å gjøre når vi går til og fra hverandre, eller mot hverandre. Så setter vi på lokasjon, sånn at vi liksom kan se hvor langt unna hverandre vi er. Og så bare åpnet jeg Messenger, for jeg bare skulle til å skrive sånn, hvor er du en? Er du ikke på veien da? For han skulle si fra når han skulle dra. Men så har han jo bare sendt lokasjonen, så har ikke jeg fått varsel. Så sa han at han hadde sendt den for 25 minutter siden. Å, faen. Så nå har jo han gått en stund, han alene. Hadde jeg gått sånn tid med han, så hadde vi jo møttes for lengst. Hallo. Hallo. Jeg skjønner også på en måte deg, så vi redder deg selv. Jeg kan si deg med en gang. Vi ser på farmen. Eller Mathilde ser på farmen, og jeg og kjæresten min følger bare med. Farmen er kjedelig. Det er gøy. Synes du farmen er gøy? Mm. Synes du farmen er gøy? Ja. Hvorfor ville du ikke se på det da, eller sett på det før? Jeg visste at det fantes før nå. Du visste ikke at det fantes før nå? Nå. Jeg har spist nudler. Snakker ikke det der? Klokka er 11 snart. Yes, folkens. Men da tenker jeg at jeg sier good night. Jeg har jo min første jobbdag i morgen. Klokka er sånn 11:30. Så jeg tenker at
Ja, jeg pleier egentlig å legge meg mye senere. Eller jeg pleier å legge meg noen ganger, fordi nå jeg kjæresten her, så vi pleier å legge oss likt som regel, men jeg pleier ikke å legge meg for å sovne. Jeg pleier å ligge på mobilen, eller det spiller Sims, eller... Det blir spennende å se. Jeg sliter jo så sykt med å sovne. Så jeg håper jeg klarer å sovne i dag. Men jeg fikk en mail da, fra barnehagen, sant? Ja, i morgen så begynner Nelly. Hun har erfaring fra barnehagen tidligere. Velkommen til oss! Det føles som jeg kommer til å bli tatt godt vare på der, og det er jo veldig fint da. Nå har jeg kommet inn i en sånn god hudrutin igjen. Bare vel en uke. Altså, den her... Jeg løvet. Altså, den er så svær, så det er helt tydelig. Jeg føler meg så fresh med den her. Jeg får en skikkelig sånn glød. Men da sier jeg god natt. Over og ut. Og så snakkes vi... I neste video. Good night.